Vi skal se på egentlig to ting. Vi skal begynne med å se på visualisering ved hjelp av kart. Og det er faktisk veldig morsomt, og det er veldig mange sånne morsomme applikasjoner å se på. Så jeg skal vise dere en del av de, mest egentlig til inspirasjon. Og så tenker jeg at kanskje dere også kan komme med innspill, for det er godt mulig at dere kjenner til applikasjoner som er minst like morsomme som de jeg har funnet fram til nå. Men vi skal i hvert fall se at dette med å kombinere visualisering av data med å bruke et kart, det kan i hvert fall i en del tilfeller gi god sånn her informasjon til oss. Altså det visualiserer informasjon veldig bra. Og så det neste vi skal gjøre, det er at vi skal se litt på ulike teknikker for datainnsamling. Fordi at datainnsamling er i veldig stor grad automatisert i våre dager, og da skal vi i hvert fall kikke litt på sånne metoder en bruker når en automatiserer innsamling av data, og kanskje det er en del sånne ting en må tenke på i den forbindelse. Nå tenker jeg at dere må bare komme med innspill på begge disse to teknikkene, for jeg tenker det kan være ting dere kjenner enten fra studiet eller ting dere har vært borte i når dere har kikket på nettsider og sånn, så her er jeg veldig åpen for innspill og ideer og andre ting som jeg ikke har oppdaget. Jeg syntes jo den der fjellreven var veldig søt da, og her har de brukt et kart til å visualisere hvor der er kommet valper av fjellrev i 2013. Og jeg tenker at den eneste nytten vi har av kartet her, det er å fortelle oss hvor Saltfjellet og Dovre og Knutsø og Finse og sånn ligger. Det er kanskje det viktigste. Men det forteller oss jo også at disse fjellrev-ynglingene er relativt spredt. Ikke helt opp i nord, men de er liksom relativt spredt i fjellområder i Sør-Norge. Og så skal disse her revetegningene da, en liten rev her per valp, illustrerer hvor mange valper en har fått. Og ved et sånn kjapt blikk så ser du at det er i snøhette området at de aller fleste valpene er født. Kan dere tenke dere noen annen måte en kunne ha visualisert dette? Er det noe som liksom faller oss inn som kunne ha vært like greit eller bedre? Eller? Jeg har ikke jeg noe fasit. Veldig bra. At du lager en sånn fargegradient på en måte, hvor du har mørk farge der det er mange, for eksempel, og lysere farge, og da måtte du ha delt inn landet i noen sånne områder, ikke sant? Og, og da ville du fått sterk farge her i dette Dovre-området, så ville det blitt svakere, og så ville det blitt kvitt, eller et eller annet, det er ingen. God idé. Veldig bra. Andre? Ja, jeg tenkte jo, ja, en behøvde jo ikke tegne firkanter, en kunne ha lagt søyler, sånn at høyden på søylen markerte hvor mange rever det var. Tror dere det hadde blitt bra? Nå ser ikke dere så godt. Kanskje. Her er det 99 rever, her er det 6, 6, 9, 9, 12, 5. Raskere oppfattet, ja. Men det du ville se da, du ville se at det var en veldig høy søyle her på Dovre, altså på Snøhetta. Og så ville de andre vært veldig små og veldig like. Men kanskje det hadde vært greit, men jeg er helt enig med deg at du oppfatter nok den raskere enn du oppfatter disse arealene her. Jeg tror det. Og du oppfatter også raskere hvor de er henne, men det er, vet ikke, det er ikke så mye data i dette her, da, så det er ikke sånn her superfarligt. Men jeg tror at du har et poeng med at de søylene kanskje raskere oppfatter. Og det er muligens en sånn fargekode også.
lurer på om det neste jeg har er bruk av akkurat en sånn fargekode som du foreslo. Dette er tatt ifra et nettsted som heter globalis.no. Legg ut presentasjonen etterpå med alle lenkene, sånn at hvis dere har lyst til å gå inn og lete etter flere kart eller leker dere med noen av de som kommer, så er det fullt mulig da. Det en har gjort her er at en har tall for tonn CO2 som er sluppet ut per innbygger i forskjellige land i verden, og så har en lagt fargekoder på det, slik at den mørkeste fargen får du på de landene som slipper ut mest, som da er USA, og så jeg vet ikke hva det er, Saudi-Arabia, Forente Emirater og noe sånt greier som ligger nede der. Så ser man at det er relativt mye i Australia, og så blir det litt svakere, og så er det jo en del land her som har veldig små utslipp. Nå er det litt sånn dårlig farge her, sånn at det, for eksempel Kina er ikke helt kvitt, det er litt sånn lysegult, så den fargen har forsvunnet på lærretet her da. Ja, gir dette god informasjon? Hva tenker dere om det? Hvorfor kommer Kina så, egentlig så bra ut her? Jeg synes liksom å ha hørt at i Kina er det forferdelig luftforurensning, og de brenner en haug med kull og masse utslipp av CO2. Yes, det er veldig mange folk å fordele det på. Og Kina er også et stort land, slik at hvis vi skulle ha fordelt, ikke etter per innbygger, men plassert dette egentlig på areal hvor det blir sluppet ut, så ville du ha sannsynligvis ha sett at det er de områdene i Kina der det er mye industri, ville du hatt kjempestore utslipp. Så helt riktig, det at du fordeler det på masse folk her, gjør at du kommer godt ut. Det kan godt hende at det er en rettferdig måte å gjøre det på. Det er det vel muligens. Men i alle fall, når du får en sånn visualisering på et kart, så må vi tenke litt grann over hva disse tallene som man visualiserer betyr, og hva er det egentlig de ønsker å formidle. Pleier å ligge ting bak. Skal se på en til. Den er enda litt mer sånn svart-hvitt på en måte, men han bruker farge. Her ser dere sikkert at dette er USA, så ligger Alaska nedi her. Og så har de sett på økonomisk aktivitet. Jeg regner med at det er bruttonasjonalprodukt som her er blitt delt opp, og så ser en hvilke steder i landet er det som bidrar til bruttonasjonalprodukt. Så har de sett, har de på en måte delt i to, og så sier de at de plassene som er farget med oransje bidrar med den ene halvparten. De stedene i USA som bidrar med den andre halvparten, de er farget blå. Jeg vet ikke hvor gode dere er i geografi. Hva tenker dere når dere ser den? Jeg synes vi har sier meg så mye. Nei. Vi har jo ikke sagt hva som er de som bidrar mest som er den oransje delen. Ja, det er de som bidrar mest som er den oransje. Ja, det er det. Takk skal du ha. Det må vi vite. Det er de oransje som bidrar mest her. Ja, ikke sant? Hvor er det disse oransje prikkene er? Det er helt sikkert store byer. Nå er ikke jeg supergod i geografi. Jeg gjetter på at det er kanskje Chicago som ligger der. Jeg vet at det er Seattle og Portland som ligger der oppe. Dette er sikkert San Francisco og Los Angeles. Og her har vi kanskje, jeg vet ikke, Dallas. Ja, i hvert fall Texas nede her. Så Florida her, jeg vet ikke hvor Orlando og sånne her greier, men det er et eller annet kanskje her. Atlanta, er det det? Eller kan ligge her?
Så har du området oppe i New England med New York og sånn. Og de oransje prikkene er selvfølgelig i de største byene. Synes dere det er merkelig at det er de største byene som bidrar mest? Det er jo ikke det, sant? Så hadde en tatt og tegnet et kart som viser befolkningstetthet, så ville det sannsynligvis sett klin likt ut. Så det kan godt hende at det dette kartet viser egentlig er bare befolkningstetthet og ikke noe mer. Han viser ikke at folk som bor i New York for eksempel bidrar mye mer til bruttonasjonalproduktet og er mye mer aktive enn de som bor ute i Midtvesten. Det er bare det at de som bor i Midtvesten bor mye mer spredd og driver med jordbruk for eksempel, som bidrar masse det, men det er bare ikke så mange folk på samme plassen som bidrar. Så den hvis dere går inn på den nettadressen der, så ser dere at den der er blitt diskutert veldig mye da på internett. Så det går an å gå inn og se på de innleggene som er kommet knyttet opp mot den der. Ok, dette er en mer sånn kjent bruk av kart da, hvor Google Maps har jo vært helt fantastisk, ikke sant? At vi har masse sånn her ting vi kan slå opp og finne ut hvor alt mulig er henne nå ved hjelp av Google Maps. Og her har jeg bare gått inn og ville ha veien ifra, en enkel vei da, fra Moldetorget til Høgskolen i Molde. Jeg får vite for forskjellige ruter, får vite at denne ruta her tar 7 minutter, 3,3 kilometer, men jeg kan velge noen omveier også. Så her må jeg kjøre 9 minutter, det er 3,6 kilometer for eksempel. Så det er en type applikasjon som vi sikkert er vant med, at du kan legge opp på et kart ruteinformasjon. Og dere har sikkert brukt Vegvesenet sitt nettsted når dere skal ut og kjøre, har dere ikke det? Så jeg skal kjøre til Trondheim, så kan jeg taste inn at jeg vil vite hva som er korteste veien til Trondheim eller til Stavanger for eksempel, og får opp kjøretid og alt mulig sånn. Så det er informasjon, altså sånn kjempesmart bruk av kart. Her var en annen, jeg tror jeg satt forrige uke når det var en del snø og finvær og ski var kanskje aktuelt, og så fant jeg denne skredkart.ngi.no. Det er ikke et interaktivt kart. Her kan jeg bare gå inn og så får jeg se ulike sånne måter de har farger på. Og det er heller ikke et skredvarsel, men det angir hvor bratt det er i forskjellige plasser. Og de som er vant med å gå på ski vet at det helningen på terrenget er en viktig faktor når det gjelder hvor det kan gå skred. Er det ikke sånn? Jo. Sånn at her er markert og hvor det er over 60 grader, mellom 45 og 60 grader med ulik farge. Og her har vi skåla som, på det kartet der. Men dette er også sånn at dere kan gå inn på hvilket område som helst. Og da kan en i hvert fall bruke det til å planlegge tur. Tilsvarende greier, dette er berggrunn. Det er vi kanskje vant med sånne her geologiske kart som kom på papir. De finner vi nå på internett. Og jeg klarte dessverre ikke å finne forklaringen på hva de ulike fargene betyr. Men jeg går ut ifra at det er forskjellige bergarter. Jeg ser at det var mye sånn her fiolett oppe i Eide. Er det kalkstein dere som er kjent, eller er det noe annet det betyr? Jeg var litt usikker på om det stemmer med området. Men her går det selvfølgelig an å gå inn og finne ut hva de forskjellige fargekodene er for noe. Når tid trenger vi sånt da? Hvorfor trenger vi kart over berggrunn? Bygging, ja. Mm-hmm. Kjempeviktig. Mm, veldig bra. Flere ting? Sa du også? Planlegging og
Ja, det er helt riktig. Det er veldig relevant i forhold til arealplanlegging. Jeg var i Ålesund i går, og der har jeg ikke vært på lenge. Så når jeg satt på bussen og kom over fjorden her, så jeg at de holder på å lage... Ja, der er det bru, er det ikke det? Over fjorden. Men enkelte plasser så lager de tunnel under fjorden, og da er det jo klart at dette med berggrunn er kjempeviktig. Når den skal ned der, det er viktig i forhold til gruvedrift. Det er viktig i forhold til vegetasjon og jordbruk, fordi at berggrunn betyr en del forbindelse med dette. Det er relativt godt kartlagt, og nå er det lett tilgjengelig da, sånne kart. Denne kan en kanskje diskutere litt grann. Det er USA. Her har en faktisk kartlagt, jeg tror alle, jeg kan ikke garantere, for jeg har jo ikke testet, men de påstår det, at hvis du skal flytte til en amerikansk by, så kan du gå inn på dette nettstedet. Du velger stat, og du velger byen du vil inn i. Jeg lurer på om du også kan skrive inn en adresse eller en bydel. Og så kan du se på forskjellige økonomiske parametre knyttet til det området. Og her er det da inntekt som er valgt, og dette tror jeg er et eller annet område i Seattle, i staten Washington. Så er det forskjellige fargekodene her. De går på husholdningen sin inntekt i dollar, 2011 dollar. Høyeste her er, skal vi se, unnskyld, det laveste er 30.000 eller mindre, og det høyeste er 105.000 eller mer dollar. Ja, tallene er ikke så viktige, men du har i hvert fall gradert inntekten. Og så har de tatt for seg og laget tydeligvis da, noen blokker på kartet, sikkert regnet ut noen slags gjennomsnitt fra en eller annen sånn SSB-lignende database og fargelagt kartet. Så her kan jeg se at ok, hvis jeg skal bo i nærheten av Lincoln Park, da er det høy gjennomsnittsinntekt. Men flytter jeg bort i dette området her, jeg vet ikke helt hva som ligger her da, så er det mye lavere. Her et område hvor det er lavere, så du får på en måte tegne inn landet sånn. Fordeler og ulemper, men også sånt da. Ja, jeg vil gjette på at kriminalitet er litt knyttet opp til inntekt. Helt enig. Hva bruker en dette til? Ja, det er riktig. Det kommer kanskje litt an på hva slags type bedrift, men enig at du vil etablere deg i et område med høy økonomisk aktivitet. Yes. Sannsynligvis viktig for offentlige myndigheter også, og i forhold til både planlegging av forskjellige typer tilbud og sånn, og ha denne typen oversikt. Trenger vi det som privatpersoner? Hvorfor det? Eller når tid? Altså, jeg tenker at hvis jeg hadde bodd inni her og plutselig oppdaget at nabolaget mitt var rødfarget, ja. Vet du ikke, ville jeg synes det var greit eller ikke? Jeg ville så kanskje synes det var, ikke gjorde noe eller var greit, men så tenker jeg at det er sikkert noen som ville ha trukket mot bedre områder hvis en kan. Altså, det fører muligens til mer sånn segregering i fattig rik, at det er ikke akkurat et tiltak som utjevner inntekter mellom folk. Jeg vet ikke. Ja, at det kan bety noe for boligpris, ja. Godt mulig. Jeg vet ikke. Men nettstedet finnes i alle fall.
Og det er et nettsted som er interaktivt på den måten at du kan gå inn og velge, men om dataene, bakgrunnsdataene her er interaktive på den måten at dette blir oppdatert. Nå ser jeg at det står 2011 dollar, om bakgrunnsdataene blir oppdatert, eller om de er fra 2011, det vet jeg ikke. Og det er jo også et spørsmål, for det er jo forandringer som helt sikkert skjer, i hvert fall noen plasser. Så skal vi se litt på en annen, da, fordi at du kan også legge sporing på sånne kart. Noen av dere kjenner denne? Ja, det er bra. Da kan dere hjelpe meg litt grann, kanskje her. Da er det vel bare å klikke, tror jeg, så skal vi se om vi kommer inn. Ja. Får se den. Hvorfor kom jeg ikke inn dit da? Lærdommen er at den skal prøve alt her og ikke bare på kontoret. Skal jeg ta vekk NO? Vi prøver det. Der. Kanskje det som var feil. Nå kommer jeg. Og nå får jeg da helt oppdatert, sant? Kart som viser hvor forskjellige båter befinner seg. Og da ser vi at det her er de klassifisert nå etter båttype. Og så jeg vet ikke, disse tallene inne i ruten, er det antall båter som du har inne i ruta, eller? Som de ser i. Ok, ja, det ser jeg ikke vekk ifra, ja. Skal vi se, da prøver jeg å klikke meg. Nei, jeg vil ikke noe. Jeg kan dra litt, ja. Sånn, ja. Takk skal du ha. Og så klikker vi oss inn mot oss selv, og så drar vi litt grann. Og så kan vi se hva slags båter som er i Molde nå. I hvert fall de som da har, hva er de sender data med? Radiosender? Her? Den? Ja, men spørsmålet er om du må sjekke båtnummeren. Molde havn, for eksempel. Oi, oi, oi. Akkurat, så jeg kan få sånne som står på land nok, ja. Eller? Han var ikke til salgs. Ja. Hvor skal jeg gå hen da? Litt opp. Litt opp? Altså under bildet. Der, ja. Nettopp. Ja, her er det ferjene da. Og hurtigbåten og sånt som går hele tiden. Ja. Så i alle fall den kjekk å leke seg med. Og selvfølgelig veldig nyttig når en ferdes til sjøs. Skal vi se. Ja, nå er vi litt over på sånn geografi, men det er dere sikkert kjent med da, at når du skal tegne et kart, ikke sant, jorda er rund, så det er vanskelig å tegne et flatt kart som blir helt riktig. Og da har en ulike måter å lage disse kartene på. Men vi må tenke på hva er det vi ønsker å bevare når jeg lager kartet.
du vil ha, du er interessert i å finne ut av avstander, du er interessert i at i areal, og du kan være interessert i form, er det flere ting? Avstand, areal, form. Det er i hvert fall noe du får sånn visuelt inntrykk av når du ser på et kart. Og uansett hva du gjør når du skal skrelle av appelsin og legge dette ned på et papir, så blir det et eller annet av disse som blir feil. Men det er da ulike måter å lage sånne projeksjoner på. En ganske vanlig måte å gjøre det på, det er det de kaller for en sånn tangent, eller en planprojeksjon. Og det du gjør da, er at du tar jorda di, og så velger du ut hva er det som skal være midtpunktet på kartet mitt, selvfølgelig Norge, som forsøkte å tegne her da. Så legger jeg et plan på, ja, det skal være beint sånn, oppå appelsinen min, og så projiserer kartet opp på det planet, sånn at det går loddrett opp til dette planet og lager et kart. Det blir en relativt bra projeksjon, og alt dette hvor jeg da plasserer planene, så kan jeg få enten Antarktis eller Norge eller Afrika eller hva som helst da, midt i kartet. Skal vi se hvordan det her går da. Det gikk litt bedre. Det er en sånn et eksempel på en sånn projeksjon, og denne kan jeg da til og med snu på, sånn at jeg velger nå hva som skal være midt i, sant? Nå har jeg lagt arket mitt, egentlig så har jeg kula her, så har jeg lagt arket mitt midt over Norge, og så projiserer jeg landegrensene, konturene og land opp på det arket. Denne er da interaktiv, så dere kan gå inn og se på den. Det er litt ulike måter å gjøre dette her på. Det tenker jeg at vi behøver ikke nødvendigvis å utforske så gruelig mye akkurat her, men dere kan være oppmerksom på at denne projeksjonen kan gjøres på litt forskjellige måter. Det går blant annet an å legge arket sånn at det kutter, sånn at du projiserer noe ned og noe opp. Det kan gi bedre resultat på en del måter. Men den er interaktiv, så det går egentlig an å teste ut det da. Men vi må være oppmerksom på at uansett hva du gjør, så fordreier du noe av dette her. Den er ganske bra når det gjelder altså retninger sånn her. For eksempel skal vi se, hvis en skal reise ifra Norge til Japan, som er der borte, så lurer en jo på hvordan flyr jeg egentlig da, hva vei skal jeg fly? Ja, det ser ut som om strake veien ifra Norge eller ifra Skandinavia til Japan, den går over Sibir, og det ser en når en lage et kart med en sånn projeksjon. Men det er ikke så lett å se på det der verdenskartet som henger på veggen. Alltid. Typiske sånne kartprojeksjoner har du når du blar opp i dette her heftet bak i flyet, og så har de tegnet inn alle rutene de har. Det er en variant ut av det her. Ja, kanskje de gjør det. Jeg tenker at når vi driver og navigerer, så er det stort sett når du får denne, når du får sånn kart som skal dekke et stort område av jorda, at det problemet oppstår. Det oppstår definitivt med navigasjon også, fordi at jorda er rundt der også. Ja. Men jeg tror ikke den jorda der kunne du zoome deg på, du kunne bare vri på den, men det er helt riktig at på de fleste digitale kart så kan du drive og zoome deg ned, ja. Så det er jo en sånn interaktivitet som ligger der. Det er en annen måte å lage projeksjonen på. Da tar du jorda her,
og så legger du arket du skal, kartet du skal projisere på, legger du som en sylinder, gjerne stort sett rundt ekvator, og så projiserer du ut på arket ditt. Og det du oppnår da, er at ting som er langt nord blir store, gjør det ikke det? Så arealet blir veldig fordreid. Sånn at Afrika som ligger nær ekvator blir ganske smått, mens Svalbard og Grønland, og for ikke å snakke om Antarktis, blir kjempesvært. Det klarer sikkert ikke dere å se, men her er på en måte lengdegradene nå, de blir da parallelle linjer, og vi vet jo at egentlig så møtes jo alle lengdegradene på nord og Sørpolen, sånn at det her blir liksom arealet strekt ut mer jo lenger nord du kommer. Bare apropos til den da, så denne her fordi at mange kart har kanskje en sånn måte å projisere kartet på som er en mellomting mellom en sånn planprojeksjon og en sylindrisk projeksjon, og uansett så blir da Afrika smått og de landene som ligger lenger nord eller sør blir større. Så her har de tatt og tegnet riktig areal på Afrika, og da ser en at inn i Afrika så kan du putte India, USA, Argentina, Vesteuropa, Skandinavia og Kina. Det passer ganske godt inn på Afrikakartet. Så det der er bare sånn som vi har litt i bakhoven når vi holder på her. Dette er noen ting som de kaller for kartogram. Her har en laget en eller annen sånn projeksjon. Det ser vel egentlig ut som en slags sylindrisk projeksjon med kjempesvært Antarktis her nede. Men det så litt sånn krympa ut på toppen. Jeg vet ikke helt hva det er. Jeg er ikke bombesikker på hvordan de har laget projeksjonen. Og så har de bare tegnet inn noen farger for å skille land fra hverandre. Og så så bruker de nå arealet ut av land, for når vi kikker på dette og landet er farget slik som de er her, så er det areal som på en måte slår imot oss. Så bruker de det til å illustrere befolkning. Og det de har gjort da er at de har forstørret nå arealet av forskjellige land, og da formen blir, det blir deformert nå da. Men nå ser vi at India blir mye større, Kina blir mye større, Japan som var knyttet lite blir veldig stort, Indonesia, et land hvor det bor mye folk. Så Norge, vi forsvinner jo helt oppi her. Mange flere i England, for eksempel. Så her altså, putter tallene sine inn, ikke som en fargekode, ikke som søyler eller firkanter med rever, men nå bruker de rett og slett, altså de endrer form og størrelse på landet for å fortelle et eller annet. Her, samme prinsipp, samme nettsted, utslipp av drivhusgasser. Og da er det vel enkelte land som krymper ganske bra, tenker jeg. Vi ser i hvert fall at Norge viser noe litt igjen nå da oppi der. USA blir veldig stort. Japan blir uforholdsmessig stort. Her skal vel være Afrika dette her, som ser helt annerledes ut plutselig når en får med noe sånt. Det er i hvert fall en måte til å illustrere informasjon på. Det også. Skal vi se. Jeg har funnet noen leitet eksempler, så kom jeg over mye veldig artig da, når jeg inn på forskjellige plasser på internett. Skal vi kikke på et par av de. Dette er fra et museum i Amsterdam, tror jeg. Jeg lurer på om det var kunstmuseum, jeg er ikke helt sikker. Men de hadde i hvert fall en periode, jeg tror det var i 2011, husker ikke helt, utstyrt en del mennesker som syklet
med en sånn GPS-sender, og så lagde de tracking av dem. Så når de syklet, så ble disse veiene de syklet på ble markert på et kart, og dette kartet utviklet seg da over tid. Jeg vet ikke om det var et par-tre måneder eller noe sånt de holdt på. Så lager de et kart av Amsterdam som er basert på hvor folk sykler, rett og slett. Og da, og det, det, en, jeg vet ikke, det de ville med prosjektet var egentlig å se at du kan få fram mange forskjellige kart på den måten da, ved at vi bruker byen på ulik måte. Og så var liksom hvilke gater som ble tydelige og store, og sånn, det varierte veldig. Den kan dere gå inn og se på etterpå, de av dere som har lyst å kikke mer på det prosjektet. Skal vi se om jeg klarer å trykke rett her da. Her har vi en annen en. Kanskje dere har sett den også? Vet ikke. Skal det ikke bli mer? Ja, det så ikke ut, så det var så grueligt vellykket dette her da. Men dette er et interaktivt kart, et interaktivt verdenskart, som viser en tidslinje på ganske mange hundre år faktisk, og frem til våre dager. Og så kan du velge hva du vil ha fokus på da, om du vil ha helse eller velferd. Og så kan du enten la en animasjon gå, eller du kan flytte på tidslinjer, men det var ganske dumt at den ikke kom opp nå da. Og så kan du se hvordan ting forandrer seg, sånn at dere kjenner igjen litt grann måten å illustrere på ifra han der Rosling sitt foredrag. Men det var også her et kart som viste søyler på forskjellige land, så kunne jeg holde musepekeren over, og så kunne jeg følge med utviklingen i forskjellige land, og disse søylene, de gikk jo opp og ned da, ettersom tiden gikk. Så masse informasjon som lå inn på den. Men altså, ja, det er sannsynligvis noe med prosjektøren eller et eller annet som gjør at jeg ikke får den opp. Men jeg legger ut den så dere kan gå inn og prøve på den. Noen som har vært inne på den før, sett den. Ja, den ble større, men jeg tror at den bare lå oppe i et hjørne, så kom det der kartet og det liksom ved siden av. Så her ville da disse her boblene som nå er forskjellige land, ville flytte på seg, altså livs, skal vi se her, forventer du i Japan på et eller annet tidspunkt som går denne tidslinjen da var å bli 40 år, ikke sant? Og så når den går fremover i tid, så vil livslengden øke, og så vil inntekten øke, så disse prikkene vandrer opp mot høyre hjørne i litt forskjellig fart. Men jeg får ikke til den der interaktiviteten nå da. Da er jeg spent på om jeg får til den siste som jeg hadde tenkt å vise. Den var, skal vi se her. Det er en som har vært litt fremme på nyhetene nå. Et nettsted som heter Flowing Data, akkurat den der kaken, var ikke den jeg skulle se på. Den har dukket opp etter at jeg kikket. Men den var så ganske, jeg vet ikke om den så god ut, kanskje. Men her ligger der en god del sånne her ting, både knyttet til kart og annet. Men den som jeg ville ha var den. Har dere sett den? Nei. Jeg tror han til og med har vært på NRK sin nettside, sånn at jeg tenkte at kanskje alle hadde sett. Men her er greia da at den følger med hvordan landegrensene endrer seg over tid. Ja.
Vi trenger sikkert ikke se helt fram til våre dager, men det kan dere eventuelt dere finne den og kan se hvis dere vil. Så mange måter egentlig å bruke disse kartene på da. Noen av dere så har tips til meg om andre sånne morsomme bruk av kart, informasjon formidlet med kart. Mottar gjerne på mail hvis det er noen av dere som kommer på noe senere, for jeg vil jo samle på det og synes det er litt gøy. Og på den lab-timen i dag da, som er etter klokka 4, så skal dere få lov å teste ut et nettsted hvor de har puttet masse informasjon inn på kart, og som vi kan sitte og i hvert fall se på og jobbe litt med. Men da tar vi pause. Her er to nettsteder til hvor det er masse fine sånne visualisering, men det er ikke alt av det som er knyttet til kart, men det kan dere utforske på egen hånd.